klare for avreise. Hva på trappene her? Liten tur. Vanntur til Sverige. Nei, jeg har glemt pass, jeg tror ikke jeg kommer så langt. Okay, vi får se. Ja. Støtteapparatet jeg sendte av gårde. Det gjør den. Akkurat nå skal vi ha litt bedre mat. Det blir lunsj-tallerken. Hvor langt har vi kjørt da? Ja, det var det da. 9 mil. 9 mil? Ja. Ja, vi snart hjemme. Yes. Her det bra mat, altså. Her det saker. Ja. Så I Timpås så vi nødt for å prestere, for å si det sånn. Og, altså jeg, I begynnelsen så tenkte jeg at det var ikke nødvendig, men jeg begynte å sykle med de gutta her, så skjønte jeg at hokker jeg, jeg hopper I det. Så da... Kan du fortelle hvor du jobber? Så kan man... Det var ikke sånn. Hvordan føles det, Ray? Bare bra, ta. Sult. Var det en fin tur? Veldig bra. Is og... Ja. Yes! Da vi proffe! Ja, det bare en fantastisk velkomst med... du klar? Ja, så godt. Jeg klar for deg, ja. Jeg fri allerede. Ja. Da avmarsj. Oh yes. Klar, Herman. Bare jeg får på den der sykkelcomputeren, så det hopp. Nå drar jo han. Vi alltid litt foran, det der. Hver gang. Hver gang. Ok. Det blir bra dag I dag. Det får vi tro. Det fint vei. Det helt fint. Her har vi følgebilen med mannskap som serverer godteri da, på vei til Bjørkelangen tilbake. Det gul det. Det gul det. Det hjalp det. Ja, det gjorde det. Jeg bryter av rutine og vane fra bolle, sjokoladebolle til kokosbolle. Smaker greit. Det går enda an så lenge jeg beholder noen maner. Ja, her bor de gamlis. Her må vi ha... Ja, det sånn hos gamle gutter. Vi må ha gulbrød. Ja. Sånn det bare. Ja, her det kamp for deg, eller? Ja, her det kamp for deg. Det bare konstant slankeren, vet du.